Lloyd, før avreisen til Canada, hva følelsen din akkurat nå? Følelsen min er Bob har slitet med noe betennelse i arma og vært skadet en så god stund, men har et veldig godt grunnlag, så jeg tror det skal gå bra i Paralympics og før sånn, men det er sånn, Bob har ikke helt en god følelse med pøk og sånn enda, siden jeg har vært litt ute, så satser på at det kommer seg de 7 dagene vi har i pre-campen. Hvor lenge har du spilt kjeldkåke? Jeg begynte å spille i 2006, et halvt år før vi avreiste til Torino, Paralympics 06. Og hva spiller du på banen? Jeg spiller wing. Hva er din forse på banen da? Min forse er at jeg har høy motor, stor motor, høy fart, god utholdenhet, bra puckkontroll, tør å utfordre, tør å gå i tøffe duellene. Og har et greit skudd. Hva slags skade er det som du har fått siden du da måtte begynne med kjelkehockey? Jeg er amputert. Ble amputert etter en bilulykke i 04. En bilulykke i 04 i Indre Østfold, der jeg måtte amputere beinet, og min bestekamerat døde. Drev du med noe annet sport før du kom bort til kjelkehockeyen, før du ble skadet? Ja, jeg har drivet med håndball og fotball. Har jeg holdt på med siden jeg var 6 år, frem til jeg skadet meg når jeg var 16-17 år. Hva er det som fikk deg til å begynne med kjelkehockey? Hva er det som fenger deg ved den idretten? Det som gjorde meg at jeg begynte med kjelkehockey var at jeg var på et rehabiliteringssenter, Katosal-senteret i Son. Fikk da kontakt med Rolf Einar Pedersen og Helge Bjørnstad, som var veldig aktiv innen det. Har holdt på med i mange år før det. Kjente meg igjen i situasjonen til Rolf Einar egentlig, som hadde holdt på med idrett før og ble amputert etter en mopedulykke og slang meg med på det, og jeg er jo lagidrettegutt og har holdt på med lagidrett siden jeg var 6 år som jeg sa i sted, og da er det idretten og det som er gleden med det, det er jo det jeg holder på med, gleden med idretten. Hva er ditt største idrettsminne da? På skjelkehockeybanen så tror jeg det må være fra VM 09. Der jeg spilte en veldig god VM, som jeg vil påstå at det er mitt gjennombrudd i kjelkehockey-verden. Husker største minne fra VM må vel være i siste innledende kamp mot USA, der vi vinner 2-1. Jeg har en assist og ett mål, og avgjør egentlig den kampen, for å si det sånn. Med god hjelp fra mine gode lagkammerater, som gjør da selvfølgelig at vi møter lettere motstand i semien. Vi møter da Japan og vinner greit mot de 2-1, og møter da igjen USA i finalen som slo ut Kanada. Og så eide vi, som jeg ville sagt, eide hele finalen mot USA. Burde avgjort kampen etter første periode, men taper da på i tredje periode 8 sekunder før slutt, 1-0. Hva skjer i Kanada? Hva skjer med det norske laget der? Hva kommer vi hjem med? Vi satser på gull.